Hei alle sammen, velkommen til en ny vlog. I dag så skal jeg opp til Truls, til Nordic Screen, for å filme Trulsetorsdag. Og jeg tror det også skal være 99% Truls i dag. Så klokken er snart sånn 10:30, jeg skal være der 11. Så vi får stå sammen opp til, ja, til Nordic Screen snart på Nydalen. Vi skal jo ha med Ninebotten, så er det veldig viktig å ha med kamutstyr. Jeg har allerede sjekket det, sånn at jeg vet at ting er med, sånn at jeg ikke glemmer ting da. Da har jeg vært og kastet søppel, for det er viktig å kaste litt søppel når man allerede skal ut, så hvorfor ikke ta med søppel? Så nei, skal vi få stå på vår trofaste Ninebot. Så det er... Mange som lurer på om det er vanskelig å stå på den. Nå er det litt mørkt der, så vi tar det litt lysere. Det er mange som lurer på om det er vanskelig. Det er litt vanskelig for dem å holde balansen. Og i manualen, ikke at jeg har lest manualen, men det sies slik at det skal ta ca. 3 timer å lære seg. Nå fikk jeg noe på Facebook. Lurer på hva det kan være. Skal vi se her. Oi, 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 oi. Jeg tror det skal være to trusetors i dag. Jeg er litt usikker. Men det finner vi ut når vi kommer fram da. Da har jeg kommet til en Nordic Screen, så som jeg pleier å gjøre, så pleier jeg å klippe når jeg kommer inn. Fordi det er hvit balanse som må forandres, og så er det ja, litt mørkt der inne. Så la oss egentlig bare klippe inn sånn vi ja, er inne. Kaffe, det er mega, mega viktig. Er du ikke enig om at kaffe er viktig, eller hva, Kim? Så spørsmålet er, for hver gang jeg kommer til Nordic Screen, så har han en lille fjumpen her. Han har sovet på kontoret. Har du sovet i helgen? I helgen? Eller ikke, kanskje ikke helgen da. Hvilken dag er det da egentlig? Det er onsdag faktisk. Det er ikke helg. Ja, det går litt sur, men du har ikke sovet her. Har du sovet her? Du har sovet litt her i dag. Du har det. Han jobber så mye, ikke du? Ja, ny video kommer snart til oss, folkens. Ja, hvordan vil du da? Clash Royale. Clash Royale. Sjekk det ut. Ja, da har jeg rigget på studioen, eller jeg har fått hjelp av han her. Jeg har jo sett Truls sin video der jeg har en person som er på YouTube som har en sånn humor med en bil. Det er han. Hei, Jørgen! Vil du sjekke han ut? Jeg legger beskrivelsen her nede, så sjekk han ut. Han fortjener hashtag tommel opp. Jeg trodde dere hadde rigget opp, ja. Men dette her er ikke rigget opp. Ja, men... Den skal ikke ha noe opp på seg. Ja, du pleier å ha... Det skal være flatt i veggen. Hva faen, Jakob? Velkommen tilbake. Dårlig arbeid. Velkommen tilbake fra London. Dårlig arbeid, sier jeg! Åh. Men hva jeg skulle si, det var at slik skal det se ut her. TV-en skal stå på hjørnet der. Jeg hadde gjort det riktig, men jeg hadde magefølelse. Det skulle være sånn, men jeg fulgte ikke magefølelsen. Men vi har fått besøk av Pippi Viking. Pippi Viking. Det er Pipping Viking. Jeg kommer fra en stad. Vi har faktisk et legitimt problem, tror jeg. Og? Vi har ingen maskin til å vise bilder på TV-en. Vi får printe ut, da. Så får vi bare et teipklister på. Har vi 10 mm på nå? Å ja, of course. Det var dritt morsomt da, bare teip opp en skitt i bildet. Ja, finner man ikke en bærebar PC, så kjører man det største man finner. Ja, altså det var den første ledige stasjonære jeg fant, altså. Indie for at den bråk, altså. Jeg liker den nye luen din. Kjøpt den i London. Ja, jeg kjøpte meg så sykt mye klær i London. Og så er det noe jeg lurer på, ettersom jeg spiller Pokémon Go, var det bra å spille der? Det var en god del. Det var en god del pokestops rundt omkring. Fikk du noe mer av det, altså mer enn det du ikke hadde fått her i Oslo da? Ja, jeg kan vel legitimt si det at jeg fikk mer... dukket oftere opp. Ja, det er kult. Kult. Kult.
Hashtag tommel opp! Hva er det man sitter og ser på til her borte? Det er vlogs jeg mener. Jeg driver og studerer contentet mitt, fordi at jeg prøver å bli litt mindre shit. Hva synes du, Køste? Synes det er interessant. Tre ord. Rotehue? Neida. Ja, nå begynner Trulse studio å bli gjennomført. Dere har jo ikke sett det siden vloggen, men vi har kommet med en sånn monitor for at det er lettere for jeg og Truls skal se hva som er fokus og i bildet. Så har vi vår hemmelige våpen da, som da gjør alt. Det er ikke så mye hemmelig lenger da, men ok. Ok da, dere som ikke vet da, det er hemmeligheten bak kvalitet. Så det vi begynner med i dag, vi skal filme... 3,99% Truls, et greie for Voldelig Ole og Truls Torstad. Ja, yeah. Så skal jeg muligvis ned til byen senere i dag for å... Ja, kjøp meg en ny mikrofon, for den her er knekt da. Men vi skal snart begynne å filme, så gled dere. Da skal vi begynne å starte å opptake, så dette her blir kult. Hashtag tommel opp. Du er klar. Kamera går. Kamera kjører. Jeg ser at kamera kjører deg. 99% Truls, episode 16. Hei og velkommen til en ny episode med 99% Truls. Mitt navn er Truls, og i dag så har vi ikke en photoshoppet TV. Vær glad for det, fordi jeg spiller inn fort to eller tre episoder 99% Truls når jeg først holdt på, og det sto Trulsetorsdag på skjermen, derfor photoshoppet igjen. Nok om det, dette er showet hvor jeg svarer 99% sant på ting, men Truls, hvorfor ikke 1% til? Nei, for det er jo noen ting i mitt privatliv som jeg ikke har lyst til å dele. Men let's go, første spørsmål. Første spørsmål kommer fra Christian Vestre. Er du og Henrik bestevenner? Har sett at du har lagt opp mange videoer med han i det siste. Kjør logo! Kjør intro! Kasper, er din feil! Du må ikke sette den der! Det går jo ikke! Hei, og velkommen til en ny episode med Trulsetorsdag! Mitt navn er Truls, og for de som ikke vet det, dette er showet hvor vi går gjennom hva som har skjedd, hva som kommer til å skje, og hva som har skjedd! Og hva som kommer til å skje, jeg vet ikke. Hvor mange ganger sa jeg det nå? Og selvfølgelig, spør Truls! Så der, da var vi ferdig. Nå skal jeg ned til byen og kjøpe en ny mikrofon til dette kameraet. Da har jeg vært på en tur på innenfor Japafoto, eller Skandinavefoto som det heter. Jeg er litt spent på hvordan mikken er nå, fordi nå prøver jeg den nye mikken. Så forhåpentligvis er det bedre lyd. Nå skal jeg ned, nå skal jeg ikke ned, men jeg er på vei hjem. Og jeg skal innom butikken for å kjøpe litt middag. Så tenkte jeg bare dra hjem og slappe av og redigere litt. Muligvis spille litt Pokémon på min DS, eller 3D DS. Uansett, jeg håper dere likte denne her såkalt Trulsetorsdag behind the scenes slash vlog. Det er en vlog. Uansett, hvis du likte denne videoen her, ta og like denne videoen her, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på. Og har du ikke abonnert, så gjør du det, fordi det kan jo bli en del av linselysene. Så snakkes vi. Ha det bra.